Omvendt statistikk. Appendix B, kombinatorikk. I denne videoen her skal vi se litt på avanserte telleregler og få en oversikt over de fire forskjellige situasjonene som vi kan komme borti i forbindelse med det vi kaller urnemodellen. Så dette her er bare en video der vi skal prøve å få en oversikt, og de fire forskjellige formlene som vi skal presentere her, de skal vi se på i detalj i egne videoer. Så hvis det gjelder da i to, nemlig når rekkefølgen av de trekkene vi har i urnemodellen er viktig, og når de ikke er viktige. Det andre vi må se på er om det vi legger kulene tilbake i urna, om det er viktig, eller om det ikke er viktig om vi legger tilbake, altså med eller uten tilbakelegging. Så det er de situasjonene her, de fire mulighetene her, vi skal dele inn i og se på hvert enkelt tilfelle hver for seg. Så utgangspunktet her er altså å modellere en situasjon, gjør vi via en urnemodell. Og her er et eksempel på det, der vi har da 10 kuler nede i urna, og vi nummererer dem da, sånn som dette fra 1 til 10. Dette her er bare et eksempel, og vi gjør da 3 trekk. Av de 10 så trekker vi. Og da er de spørsmålene vi må stille oss, er om måten å trekke på, det er det med uten tilbakelegging, og om det er ordnet eller ikke. Det betyr ordnet eller uordnet, det betyr om rekkefølgen betyr noe, eller om rekkefølgen ikke betyr noe. Så vi generaliserer litt, slik at vi har ikke 10 kuler, men vi har Nils kuler, ser vi da, inne i urna, og vi da tar K-trekk. Det er den situasjonen vi ser på. Så da er det fire situasjoner. Det er da uten tilbakelegging, det er med tilbakelegging, det er ordnet situasjon, eller uordnet situasjon. Med ordnet situasjon så mener vi da at rekkefølgen er viktig. Og med uordnet situasjon så mener jeg om rekkefølgen ikke er viktig av de kulene som vi trekker fra urna. Dersom vi har uten tilbakelegging og at rekkefølgen ikke betyr noe, så har vi denne formelen her. Og det med fakultet har vi sett på tidligere, så det tar vi ikke opp som en tema nå. Dette her er jo bare en oversiktsvideo. Men da står P-en for permutasjoner. Og når vi har i denne situasjonen og denne situasjonen som sagt, så er dette her permutasjoner. Når vi har Nils antall kuler i urna, og vi trekker Christian antall trekk fra urna. Hvis vi er med tilbakelegging og uordnet situasjon, da er det denne her formelen vi skal bruke, og da er det si hvor mange kombinasjoner vi har i det tilfellet. Så C står for antall kombinasjoner, og det er altså biominalkoeffisienten, som også den der kalles. Og både den biominalkoeffisienten, som kanskje mer vanlig skrives på denne måten, og antall permutasjoner, begge de har egne knapper på en kalkulator, og kanskje enda viktigere, det er også bare å plotte inn det der inn i GeoGebra, som vi skal se litt på i det kurset her, og så regner det her GeoGebra eller kalkisen der ut for oss. Så disse formlene her er ikke noe som vi generelt tar i hodet, det er altså GeoGebra eller kalkulator vi bruker for å regne ut tallene som vi får ut her, når vi har et gitt antall kuler og et gitt antall trekk. Hvis vi har med tilbakelegging, men at rekkefølgen ikke betyr noe, rekkefølgen betyr noe, da er vi i denne situasjonen, og det er bare N opphøyd i KT, N opphøyd i K, og da er det denne formelen vi skal bruke. Til slutt, hvis vi har med tilbakelegging og uordnet, altså at rekkefølgen ikke betyr noe, så er det denne formelen vi bruker. Men det jeg kan si da, før vi går over til neste slide, er da at det er denne her vi kommer mest sannsynligvis til å bruke mest, så det er viktig å lære seg det her med biominalkoeffisienten, men av og til kommer vi også til å bruke permutasjoner. Men disse her også brukes, og de forekommer også i vårt kurs, men litt sjeldnere enn særlig biominalkoeffisienten. Så la oss da gjøre en oppsummering av den oversiktsvideoen her, før vi går løs på de fire forskjellige tilfellene. Det er da spørsmålet om om rekkefølgen er viktig av de kulene vi trekker opp fra urna, eller om rekkefølgen ikke er viktig. Og det er spørsmålet om vi har legget kulene tilbake etter vi har trukket dem, eller at vi ikke legger kulene tilbake etter vi har trukket dem fra urna.
Og da får vi altså denne situasjonen, og vi må bare analysere da hvor vi er hen av de 1, 2, 3, 4 situasjonene, og da vil den formelen her si hvor mange mulige kombinasjoner vi har når vi har ei urne, sånn som dette, med Nils kula i urna, og vi da trekker Christian antall kula fra urna. Da er antall kombinasjoner vi kan få, gitt ved disse formlene her, og det vi også skal nevne helt til slutt, er da at vi kommer til å ha en egen video også på hvordan vi kommer herifra, fra telling og over til sannsynlighet. For det er en sammenheng mellom sannsynlighet og telling, og det skal vi også ha i en egen video.